Norske lakseventyret skal jo ha funnet sin vugge på Frøya. Hvordan var det det startet? Det startet vel opprinnelig med en Sivert Grøntvedt som hadde betydelig flåte med båter som var etter pelagisk fiske. Og så drev han etter lodde i Barentshavet. Og da opplevde han å få laks inn i loddefangsten. Lodda stod på en 100 fam. Men etter hvert så ble jo det fisket så effektivt, så på slutten av 60-tallet, når sillekvotene var nærmest null, Sivert hadde ingenting å gjøre, så begynte jeg å tenke på at den der laksen jeg fikk i Barentshavet som var sammen med lodda, hvorfor tar ikke jeg loddenot, og så putter jeg laks inn i stedet, og så tar jeg lodda, og så putter jeg opp til laksen. Men så er det slik at det er mange som tror at nå er det nok. Nå er taket nådd. Vi er i starten. Det er jo masse plass i havet. Likevel så møter jo laksenæringen utfordringer. Så at det går ikke an å vekse mer fordi at en har utfordringer med å produsere i havet. Det er lus, det er rømming, det har vært antibiotika. Hva er ditt syn på de utfordringene som du møter da som laksoppdretter? Siden 71, da Sivert startet med her, så har det vært mange utfordringer. Men vi har vært så heldige at vi har løst utfordringene etter kort som de må komme. For øyeblikket så har vi en del utfordringer med lakselus, vi har en del utfordringer med rømming og så videre. Jeg er overbevist om at det der løser vi. Og så må vi heller ikke glemme at når vi driver en biologisk produksjon, så setter vi fotavtrykk. Men vår oppgave er å redusere det fotavtrykket så stort som overhodet mulig. Det har jo gått i spissen i SalMar nå med det som kan se ut som en oljeplattform som skal ta laksen langt ut til havet. Hva er det det gjør? På Frøya så hadde det vært en betydelig drivgarnsfiske etter laks som ble avsluttet på midten på 70-tallet. Det var små båter som gikk langt ut i havet. Og hvorfor gikk de langt ut i havet? Jo, det var for der laksen beita. Og vi tenker at vi må lenger ut i havet på samme områder som laksen, den villaksen ble produsert. Da må vi ha annen type teknologi, da må vi ha annen type utstyr enn hva vi bruker i dag. Så har vi vært så heldige i Norge at vi har hatt en oljeindustri som har bygd utstyr, og så tar vi den teknologien i bruk nå for oss å produsere laks. Hva slags dimensjoner snakker vi om på den der plattformen din? Jeg tror en Goliath-plattform er den største installasjonen i offshore. Den kan vi plassere inn i den merda her. Og her skal vi produsere ca. 10 000 tonn med laks per år. Men er det også for å slippe de problemene som man da opplever med lus og rømming og konflikt med villaks og sånn? Er det et svar på miljøutfordringene da? Ja, men det blir resultatet. Fordi at produserer du laksen på laksens betingelser, så vil implikasjon, altså i min verden så er det det som er bærekraft. Og jo mer bærekraft du har, jo mindre implikasjoner vil det bli mot andre arter og i hele tatt. Altså, når jeg var ungdom, så var det cola og skolebrød. Nå ser du at her kommer jo laksen. Hva er det du serverer? Det er lettrøkt laksetartar med eple, løyrom, tapioca og svart hvitløksmajones. Velbekomme. Takk skal du ha. Men sushi var jo også en overgang, ikke sant? For nordmenn har etter råfisk, vi er jo ikke vant til det. Nei, skulle jo kokes. Ja. Saltes og kokes, det var jo tradisjon. Og hvor skal alt røykes da? Men det er jo noe av potensialet for laks, er jo også at laksen har blitt så tilgjengelig. Laks er kanskje det eneste fiskeproduktet som kan levere ferskt 365 dager i året, hvor som helst i verden. Hva er din favoritt da når du skal ete produktet ditt? Som tradisjon så er det kokt laks, avkjørt i løpet av natta, og med varm potet og eggesmør. Men på den andre siden, når du skal ha en sånn lettrett, så er det sushi. Bare gå inn i kjøleskapet, ta en Frøyas kjern, så setter jeg og nyter den laksen.